og velkommen til min kanal og en ny episode med studentliv. Nå har jeg gjort en liten forandring og pusset opp leiligheten deres litt. Så vi starter liksom bare ut i gangen her, sånn at jeg kan gi dere en liten leilighet-tour. Jeg gleder meg veldig til å vise dere hva jeg har gjort for noe i leiligheten, for jeg har vært ganske fornøyd med den selv. Men før vi starter videoen, så ønsker jeg veldig gjerne at du abonnerer på kanalen min hvis du er ny her. Og trykk gjerne tommel opp på videoen nå hvis du liker serien og liker den videoen her, så blir jeg kjempeglad for det. Da tar vi oss og går inn i leiligheten til Adrian og Lisa. Det første vi kommer til da, det er stua. Og som dere ser så har jeg gjort det litt sånn lyst og litt kvitt og den stilen der. Så da, vi har litt tomrom i leiligheten, det jeg har med penger å gjøre, så vi må jo ha litt bedre råd til å kunne fylle opp leiligheten litt. Så det er veldig sånn tomt på veggene og sånt, men det skal vi absolutt gjøre noe med. Så har vi liten sånn kontorkrok borti der. Stua med TV og to sofaer, og snur vi oss her, så kommer vi til en liten spisestue, rettet med kjøkkenet, som ble ganske så romslig, synes jeg. Romslig og fint. Her står Adrian. Jeg har ikke gjort så veldig mye i den kroken her, bare satt opp en søppelbøtte. Og inn den døra her så har jeg ordnet et nytt bad, og det er helt enkelt. Med litt sånn knæsje farger og... Vi trenger absolutt litt sånn detaljer her, som for eksempel litt blomster. Toalettrull har jeg glemt. Toalettpapir, mener jeg. Toalettrull. Toalettpapir. Ja, så der har vi det. Og så har jeg ordnet to soverom. Det lille soverommet her, det har jeg ikke gjort noe med enda. Jeg har ikke satt inn noe seng eller noe sånt, men det skal vi gjøre. Det blir barnerommet til det fremtidige barnet som kommer. Veldig snart, forhåpentligvis i denne episoden her. Og så har vi soverommet til Adrian og Lisa. Veldig stilrent og litt varme farger. Her står Lisa selv med magen. Så det blir veldig spennende når de får baby snart. Og så har vi jo Adrian selvfølgelig, som da også skal uteksamineres denne episoden her, mest sannsynlig. Men det var i hvert fall leiligheten. Fortell meg veldig gjerne hva du syns i kommentarfeltet. Så tar vi rett og slett bare sette i gang, tror jeg. Vi må se litt på... Ja, hun må i hvert fall på do. Så det er det første hun skal gjøre. Så ser vi litt på hans behov. Han trenger... Ok, du bare valser rett inn her. Det synes jeg egentlig ikke er helt greit. Be om å dra. Synes ikke at folk skal bare komme inn i leiligheten uten å bli invitert med inn. Vi får han til å se litt TV. Kunden har godkjent bildet. Ja, hun har startet på et nytt oppdrag her, så hun skal poste bildet på Simstagram mote. Så da tar vi den, og så poster vi det som ble godkjent. Så ser vi hva hun får for det. Forhåpentligvis så får hun den summen som står her. Kanskje litt mer også. Ok, Adrian. Skal vi se hvordan det går med deg med leksa og sånt. Du må absolutt gjøre ferdig leksa din. Så har vi avsluttet TV-tittinga, og så får vi han til å fortsette med det. Du må også holde endelig presentasjon. Det må du gjøre i morgen. Skal vi se. Nå må jeg få litt sånn kontroll på det. Det er 3 dager igjen. Ok, og så... Ah! Yes! Ok. Så Lisa... Nå fikk ikke jeg med meg hva vi fikk av peng. Men uansett, vi fikk i hvert fall en del. Så vi får hun til å skaffe en til sånn jobb. Så han er veldig... Veldig godt i gang med leksa. Skal vi se hva hun kan ta da. Genial professor utekledd studie. Hun skulle jo komme til fotograferingsnivå 2, egentlig. Fordi at hun får jo ikke så mye penger for disse oppdragene her. Ta et bilde av simmer i hverdagslig antrekk.
det er samme som hun hadde sist. Ja. Men du kunne egentlig ha sett litt TV mens du spiser. Sånn egentlig. Det hadde ikke vært så dumt. Skal vi se om han her blir ferdig med leksene sine snart. Robotikk nivå 7, ja. Bra. Skal vi se. Når er neste time, egentlig? Er det ikke flere timer? Nei, lørdag, søndag. Nei, det er ikke enda, i hvert fall. Ok, så han har... Da kan du bare egentlig sove litt. Du har liksom fri, det er jo lørdag. Natt til søndag, da. Nei, natt til lørdag. Så han har jo en god del tid å gjøre litt sånn både leksa og presentasjon og alt. Men føde om, ja. Så jeg tror nok den... Åh! Der, ja! Snakke om sola. Da kommer det baby. Så da kommer det som jeg har ventet på litt nå. Ta og så få baby på sykehus. Send alene. Vi tar også å sende henne alene. Egentlig så skulle jo absolutt han vært med der, da. Han sprenger sikkert nå, han. Rekker du? Ah! Han rakk det akkurat, tror jeg. Det kom en liten jente. Så Lisa og Adrian har fått en liten jente. Hun kan faktisk hete Ravn. Ja, hva skal hun hete? Jeg tenkte faktisk på Alexa. Det er egentlig litt sånn spesielt navn. I stedet for Alexandra, så Alexa. Åh, enda en jente! Åh nei, det kom tvillinger! Oi, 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 oi. Ok, Alexa og Amanda. Alexa og Amanda. Åh, ok, det kom bare to. Nå ble jeg nesten litt nervøs her. Ok, vi tar oss og setter disse babysene inn på... barnerommet. Så koselig! Det kommer tvillinger! Åh, så hyggelig! Åh, så gøy! Jeg synes det bestandig er litt gøy med tvillinger også. Ok. De trenger sikkert mat, begge to. Så da går mor inn på der, og så kan han gå og legge seg og sove. Han skal jo selvfølgelig gjøre litt tann etter hvert, men en av dem må jo sove. Så da blir det rett og slett... Hun som må til pers først, og gi litt mat. Ja, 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 du skal få mat. Og dull og kos. Så skal hun få lov til å gå og legge seg etter hvert også. Dull og kos. Nå skal man sikkert bytte bleie på dem veldig snart. Men jeg synes at hun skal få gå på do og gå og legge seg. Så får heller han ta neste... på neste skift med barna. Tenkte jeg. Åh, babyen sover jo egentlig da. Nå har hun... Ja, ja. Nå har hun gjort det bleien. Skift full bleie. Da kan han gjøre det. Og så kan han faktisk gå rett på kjøkkenet og servere frokost. Sånn at de har litt mat i kjøleskapet. For det eneste de har hatt nå er salat. Så det er vel på tide... Åh, for sånn om den konfyren funket, ja. Jeg ville bare ta komfyren i hjørnet sånn, så det ble litt krasj med disse benkene, men det går bra. Der er det enda en bæsjebleie som må byttes på. Hvis du bare blir ferdig med maten nå, da må du... Nei! Nei, nei, nei. Du får spise etterpå. Men først må du skifte bleie. Sånn. Nå kan du sette deg ned med god samvittighet. Gjerne sette deg og se på TV også, faktisk. Ja, men han kan faktisk gjøre ferdig leksene han har. Åh, så spennende det her blir. Nå har det kommet baby. Eller ikke baby, men baby, ja. Tvillinger. Og så skal han snart uteksamineres fra universitetet. Det er... blir kjempestort, for når han kommer seg i en jobb da, så vil han tjene gode penger. Satt du nettopp tallerkenen din på puffen? Ja, ja. Og så setter vi frokosten inn i kjøleskapet, sånn at den er klar til hun mor, nybakte mor, våkner. ja, ta oss og sette i gang med leksene, sånn at du får gjort ferdig dem. For da tror jeg egentlig ikke...
det noe forresten? Det holder presentasjon, semesteroppgaven er levert inn. Da er det vel, ja, da hadde jeg bare presentasjon igjen, da, og så er det ready to go. Jeg håper at han rekker oss å gjøre ferdig leksene, gå på do, ta en dusj. Og så er det bare ukedager. Så på mandag, da må han skynde seg å gjøre presentasjon. Lasse Tang lurer på om jeg vil treffe ham et sted. Egentlig så kunne vi invitert dem hit, og så de fikk møte disse barnebarna. Det hadde jo egentlig vært litt hyggelig, da. Oi. Ok. Før han legger seg, så tar han også mate disse to små. Gi dem litt kos. Og nå er hun morvåken. Du kan faktisk bare benytte muligheten å gå og hente deg litt frokost. Ja. Og se på TV. Det er viktig å få åpne mormålen litt. Så han har gitt dem litt kos og oppmerksomhet her nå, så kan han gå og legge seg. Ta en liten dupp i lammet mens de barna har dupp. Oi! Lisa! Bleieskift! Om du setter fra deg frokosten et lite øyeblikk her nå, og så kan hun spise ferdig frokosten etterpå. Hent post. Og hun kan også ta oss og få tatt litt bilder av folk i hverdagsklær. Så tenker jeg at mens de barna søver nå, så går hun bare ut hit. Og så tar hun helse litt på folket her. Vi må skifte antrekk. Jeg vet ikke om de har på seg... Det ser ut som at hun har på seg hverdagsantrekk. Vi får se. Ja, stå på se på TV. Sånn, da tar hun rett og slett og helse litt på folket her, sånn at hun kan begynne å ta litt bilder. Kan du ta bilder av flere? Nei, bare hun, ja, ok. Ja, helse på hun. Ta bilder av... ja, Arun. Det blir bra, vet du. Ok, begynn å ta bilder. Hvorfor... Du må ta bilder av flere. Ok. Der... Det var egentlig litt sånn bra med den reklameplakaten i bakgrunnen. Jeg håper dere her er hverdagsantrekk. Fordi at hvis ikke, så er det litt dumt. Og så neste. Ta bilder av. Jesminder. Det er jo naboen. Åja, er hun inn hos oss? Nei! Hvorfor? Nei. Hvorfor er hun inn hos oss igjen? Ok. Jeg tror faktisk ikke hun har på seg hverdagsantrekk. Kan du ta oss og skifte klær? Jeg må skifte antrekk til hverdagsantrekk. Takk. Og så tar du et bilde. Nei. Skal vi se. Ro på. Nei. Det var ikke det jeg skulle gjøre da. Ok, ta et bilde nå da. Der ja! Ok, skal vi se. Hvem flere kan vi ta bilde av? Rai. Ja, for du har to personer igjen du må ta bilde av. Der ja. Nå håper jeg at han har på seg hverdagsantrekk. Det tror jeg han har. Det var kult. Ok, yes. Nå er vi godt i gang, vet du. Og så en siste. Da tar vi jo Tanvi. Hun har jo ikke tatt bilde av før. Nei, vi gikk rett gjennom... Nei, hvorfor... Ok. Du gikk bare bort og helsa på han. Ja, men det er greit. Vi får se om han har på seg... Vi må skifte antrekk. Da på deg hverdagsantrekket dette. Og så tar vi et lite bilde. Dette går jo kjempefint. Så tar vi et litt sånn... Der ja. Der har vi en. Nå tror jeg faktisk jeg har tatt alle bildene jeg skal ha. Nei. Det har jeg ikke gjort. Ok, da går du hjem faktisk. Og så tar vi et bilde til Adrian i stand. Åh, babyen. Babyen. Ok. Hun tar seg av dem. Skift full bleie. Du trenger kanskje mat. Du kan egentlig ta mat alle sammen. Sånn. Du er i huset vårt hele tiden. Be om å dra. E-sportmøte, ja. Det er for så vidt greit. Han har gjort ferdig leksene. Ferdig. Åh, du må på do. Da går du på do. Åh, du bestemte deg for å ikke dra.
Simen holder på å dra. Da tar vi og rydder litt her. Og så... Ah! Der er du, Adrian. Vi kan forresten ta en ordnings. Nå er det lenge siden sist. Siden de på andre siden av gangen her driver og bråker litt, så kan... de gjør det samme. Litt pussig hva som egentlig foregikk der mens hun satt her. Så, ja. Åh, altså en baby som skrik. Ok, da må dere sette i gang, skyndt dere. De får opp mormåleren med å gjøre det her også, så... Det var liksom det som var tanken min, da. Og så skifter vi full bleie. Og så litt kos, da. Hva gjør du, forresten? Lassetang? Nei, jeg rakk ikke å lese. Han må faktisk spise litt, han, så han tar og serverer middag. Ta og servere fisketaco. Åh, hjelpe meg som de bråker på andre siden her, altså. Gur meg også. Ok. Du kan faktisk gå og ta deg en kjapp dusj. Før det blir middag. Du kan nok sette deg her. Skulle egentlig hatt litt stearinlys på bordet her. Det fikser vi fort. Der. Nå har jeg satt frem stearinlys. Så her kan de bare begynne å spise. Jeg synes det er litt koselig at de kan ha litt sånn voksentid. Og så tenkte jeg også på det faktisk. Når jeg drev så tok litt bilder til at de satt ved middagsbordet og koset seg litt her. Så tenkte jeg på det at de kunne egentlig ha tatt hver sin baby her nå. Også litt vuggesang for eksempel. Du også kan vuggesang. Sånn. Tenkte jeg liksom at jeg kan ta et bilde som kan være thumbnail. Sånn, da har jeg fått tatt litt bilder. Alt er bare velstand der. Forresten, ja, vi holder på med det. Vi skal faktisk ta et siste bilde, vi. Vi må skifte antrekk. Yes, ta et bilde, og så... Vi får se om vi får til det her da. Adrian? Nei, selvfølgelig ikke. Gå ut på stua da. Og så tar du et bilde til Adrian her. Hvorfor skal ikke det gå? Jeg skjønner ikke det. Hvorfor skal det ikke gå an å ta bilde nå? Nei. Oi, det er snart bursdagen til Alexa og Amanda. Allerede. Nei, men, åja, er det derfor? Fordi at han må sånn på do? Ok, vi kan prøve dere her nå da. Prøv å ta bildet av. Bare ikke gjør det fra badet, er du snill. Der ja. Nå går det. Lykkelig pappa. Nybakt pappa heter det kanskje. Nå håper jeg at en av de bildene her kan bli godkjent. Så vi tar bare... Ja, vi tar et av de bildene av han. Sender inn bildet til godkjenning. Gjerne ta flere også kanskje. Det er litt bra å ha litt flere alternativer. Skal vi se det bildet av dem da. Sånn kan vi ha det. Ta opp til ramme til mørk tre. Sånn, ja. Perfekt! Vet du ikke hva du skal gjøre, lille venn? Nei, lille venn. Vet du ikke hva du skal gjøre, Adrian? Det så liksom ikke helt ut som om han hadde kontroll her nå, altså. Søren altså at vi ikke får tatt den der presentasjonen nå, egentlig. Sånn at vi liksom bare kunne vært ferdig med det. Ok, her er enda en som er sopet inn. Enda en. Enda ei. Amanda. Det er ikke... det er aldri lett å få avslag, hun føler ikke at bildet... Bla, bla. Var det et svar godkjent? Kunne da godkjent bildet? Ok. Da kan vi ta oss og levere inn det. Og det var dere der. Supert. Kan man faktisk ta oss og bare gå på do. Og så kan du sove deg opp litt etterpå. Nå får hun vel sikkert litt money for det. Imponert, ja. 800. Det var ikke verst. Det var bra. Hvor mange liker klikk fikk hun? 111. Wow. Det var ikke verst. Ok, skal vi se. Ta en dusj. Så må det vel sikkert byttes litt bleie her snart også.
Og jeg tenker, det ser ikke ut som at vi rekker at Adrian blir uteksaminert I denne episoden her. Men neste episode, så blir det uteksaminering, altså at han blir ferdig på universitetet. Og så blir det at vi skal bursdag for disse to små jentene, Alexa og Amanda. Så vi tar og slår liksom to fløy et smekk, inviterer familie, besteforeldre og sånt på bursdagsselskap og til en liten sånn fest for at han har at han ferdig med studiene. Så da tar jeg rett og slett å avslutte denne episoden her. Jeg håper du likte den episoden. Jeg synes det, I hvert fall det var veldig artig med at det bare pang startet med tvillinger I hus. og nå det bare å jobbe seg opp mot målet. Og så kjøp det huset som jeg har bygd, som jeg har fortalt om I en tidligere episode, som jeg har brukt Tiny Living-pakka på å bygge et hus til dem. Det da 77.000 I millioner. Så en liten vei å gå, kan man si. Nei, men da avslutter jeg. Vi ses I neste video. Ha det bra!